Hallo, hallo YouTube, og velkommen tilbake til Planet Coaster! Parken vår sliter faktisk litt. Vi er akkurat på rundt 0 kroner. Nå har vi akkurat gått litt i pluss, men det veksler veldig, så vi har egentlig ikke så veldig mye penger i parken å rutte med. Jeg regner med at det er på grunn av at vi driver og betaler ned et lån. Jeg tror det lånet fucka oss ganske så hardt, egentlig, men... Det vi skal gjøre nå er faktisk å ta et nytt lån. Er det lurt å låne penger hele tiden, spør dere? Nei, det er det ikke. Det er ikke lurt å låne en eneste krone, så ikke gjør det, folkens. Jeg vil bygge en custom, men det her er... Den synes jeg passer litt bra inn her, da, til å være i sci-fi-området. Så hvis vi får plassert den kanskje opp her, jeg liker å ha den litt høyt. Så hvis inngangen rett og slett skal være her... Den var dyr! Vi brukte dritmye penger bare på det her. Nå lagger det litt mens jeg bygger coasters. Jeg tror vi skal gå for en chain lift nå her i starten. Så hvis vi løfter den... kanskje 60 grader opp. Det blir fint, det. Så bygger vi den... Er det ikke mulig å se høyde på ting her også? Noe høyere enn det tror jeg ikke jeg tør å ta den. Så vi begynner å rette den ut på 40. Og så kan vi rette den ut på 22%. Eller 22 grader er det. Og så vil det bli 0 her. Og så bytter vi til standard tracks igjen. Og så får vi til å få en bue ned, tenker jeg. For det synes jeg i hvert fall hadde vært utrolig kult. Og så vil jeg få den til å gå mer eller mindre rett ned, altså. For å få et dropp. Vi skal lage en litt sånn syk berg-og-dalbane. Men vi kan ikke gjøre den for, hva skal vi si, for kvalmende heller. Så vi må rette den litt ut, sånn så folk faktisk tør å ta dette her. Det her ser ganske smooth ut, gjør det ikke det? For vi må følge med litt mer på siden her, for det er excitement, fear og nausea. Det er liksom de hovedpunktene som vi i hvert fall må følge med på. Jeg lurer på om man går litt sakte. Det går jo an å stille på chainlift speed. Ja, jeg finner det ikke, men vi finner det sikkert etter hvert. For det går veldig sakte opp her. Jeg er bare litt spent på den bakken, om den er litt for skummel egentlig. Ned her burde i hvert fall være ganske mye excitement, men jeg tror også fear er litt for høy. Litt høy, ja. Litt høy. Men det skal vi ikke bry oss så veldig mye om, egentlig. Fear, det må du jo få lov til å være her. Oi, shit. Rett den opp litt. Oi, hvis vi deleter den også. Nå har jeg veldig lite penger, jeg er klar over det. Vi må rette den opp kanskje her i stedet, da. Få den til å gå litt mer sand, kanskje. Enda litt mer der. Allerede nå, så kan dere se at jeg er tom på penger, så det er dritdyrt å bygge berg- og dalbaner i dette spillet her. Men det er verdt det når de er ferdige, fordi de tar jo inn litt penger. Så, nei, jeg vet ikke om noen annen løsning på pengeproblemet enn å ta et lån. Det er det som er litt dritt. Vi har sånn betalt noe av det dyreste lånet vårt, og det er digg. Jeg får ikke engang tatt lån nå. Og så broke I and ride down. Dette her er jo utrolig dårlig da. Vi har jo ikke noe cash, og da får vi heller ikke gjort veldig mye. Jeg tror jeg skal speede opp tiden litt. For å få alle folka ut der. Det tar litt tid å få folk ut hvis riden først skulle gå ned. For å si det på den måten. Så tar det litt tid. Nå må køen bygges av på nytt. Det er litt dritt. Ok. Da kan vi skru ned tiden igjen, tenker jeg. Nå har vi veldig mye minus. Shit, vi har så mye minus nå at det er helt drøyt. Det er helt drøyt. Der er ridecam. Da kan vi se hvordan det er å ta denne riden imens, fordi vi har et pengeproblem, rett og slett. Så inni her, det er her jeg er mest fornøyd i hele parken her nå, men det er fordi at det er en bygning her. Bygningen er jo ikke helt ferdig, fordi jeg har ikke råd til å gjøre den ferdig. Det er det som er problemet med parken her nå, jeg har for lite penger. Jeg lurer på om vi skal få inn noen butikker etter hvert også, fordi da kan vi tjene litt mer penger på butikker også.
Jeg satt også en sånn fighter her oppe, så du kan se når skyter han mens det går ned, og det er litt kult. Det er... wow, den riden her, altså. Det er liksom som å... når du kjører en ride inn her, så er det som å ta den på, i virkeligheten. Føler den nesten litt sånn i magen. At det, wow, nå går det fort! Her sånn er det jo litt sånn... her får du ikke sett så mye uansett, så bare fly litt rundt. Men du ser jo... ser jo litt bygninger og sånn. Det gjør du jo. Så, yes, pengeproblem. Det er jo... her har vi masse notification nå, vet du. Wow. Vi går bare minus, minus. Mekanikeren vår er unhappy, ser det som. Han har workload low. I should really quit my job. Money isn't really an issue. Så han er fornøyd med lønna si. Det går altså å trene dem. Men greia er at det koster jo penger å trene dem. Og jeg har jo minus på kontoen, for å si det sånn. Dette, den parken her gikk ikke veldig bra. Den gikk ikke veldig bra. Og se på han da. Han er dritt lei jobben sin. Han er så dritt lei jobben sin. Og jeg vil ikke ha sånne ansatte her. Her har han til og med gjort hærverk. Han kommer jo og fikser det, han. Det er hans jobb å fikse det som er broken, rett og slett. Så han fikser det som er blitt hærverk på, og... nå trodde han stakk hjem. Jeg trodde han bare, nei, fuck this shit! I'm done with this job! Ok, så... vi får egentlig bare vente til lånet er nedbetalt, altså. Det er tre lån samtidig som vi driver og betaler ned. Samtidig som at rides går ned, og... nei, vi har rett og slett et pengeproblem, så... vet du hva? Jeg tror vi får komme tilbake når problemet er løst med pengene. Så folkens, nå har jeg betalt ned det dyre lånet på 10.000, er det vel? Dollar. Det er ganske dyrt, men jeg lurer på om vi skal kjøre på med en sånn tid. Jeg vet at dette her var noe av det dummeste jeg kunne ha gjort. Men hvis vi får tak i denne riden her, eller får ferdig denne berg-og-dalbanen, så tror jeg vi rett og slett klarer oss litt bedre enn det vi gjorde i sted. Det må vi få gjort utrolig spennende, ellers er vi fucked, vil jeg si. Jeg liker å få litt sånn buer, og vi må få litt sånn diverse ting her. Kanskje vi skal få en... det blir kanskje litt sykt å dra den helt bak der. Hvis vi får inn en loop, kanskje? Ikke en sånn. En sånn... den der tar deg tilbake igjen, gjør den ikke? Nei, den tar deg på en måte over. Jeg vil ha en sånn. En sånn vil jeg ha. Vi må jo ha litt sånn morsomheter inne i parken der også. Eller i berg-og-dalbanen. Skal vi se. Rose. Den der var kjempestor. Veldig dyr å bygge over for så vidt, men vi får bare gjøre det. Den må jo være litt interessant, denne berg-og-dalbanen her. Resten her har jo veldig bra excitement hittil. Wow. Den skal være så grønn som mulig, den der. Ok, så hittil har den veldig bra. Fear. Fear er det utrolig mye av. Folk blir jo dritredde av å ta dette her. Godkjent ned bakken her. Og så går den inn i noe dritt. Han går rett og slett, nå ringer telefonen min her, den kan jeg ikke ta nå. Og så går den rett inn i denne syke loopen her. Og den må vi kanskje få gjort noe med. Så får vi bare dratt den ut dit. Gjort den kanskje litt større. Så vil det kanskje bli litt mindre fear der. Samme med den her, den er kanskje litt liten. Så det er ikke så behagelig å ta det. Så hvis vi gjør den litt høyere... der kanskje, så vil det bli litt mer behagelig å ta den. Vi kan også ta smooth, det er viktig å smoothe ut banene iblant. Så vi tar der, perfekt. Ikke for mye, ok. Det her går jo helt smooth. Nei, men jeg skal plassere her. Kan jeg plassere noe loop? Skal vi ha noe... skal vi la den gå under bakken? Hadde vært litt kult å få den til å gå under bakken.
Bare sånn litt grann under bakken. Jeg vil få den opp så fort som mulig igjen. Ok. Ja, 67. Nå går den jo veldig ra. Den går veldig ra, rett og slett. Folk blir jo dritkvalme av å ta den riden her. Nei, det får så være. Kvalme kan vel ikke være så farlig, kan det det? Hva kan jeg gjøre for å hindre kvalme? Jeg må jo selvfølgelig smude ut. Det er jo en ting, men er det noe annet man egentlig kan gjøre? For å bli kvitt så mye kvalme? Har jeg bygd denne her veldig... veldig rar nå? For å si det på den måten. Det ser ut som at det går utrolig fort, hvertfall. Nedover her. Det er jo en ting. Excitement er jo veldig bra, da. Den synes jeg er grei. Fear. Det er utrolig mye fear rundt på det partiet her. Og det skjønner jeg. Den er litt skummel, den her. Den her er egentlig bare for de tøffeste av de tøffe. For dette her er Space Team, og her skal det være litt røft. Hvis folk lar meg ha det røft, rett og slett. Ok, så berg- og dalbanen vår begynner å nærme seg ferdig. Jeg tror jeg skal finishe denne berg- og dalbanen off-cam. Fordi vi har et pengeproblem og sånn. Hvis jeg bare gjør ferdig den riden her off-cam, så kan vi ses i neste episode. Det tenker jeg er en bra deal, er det ikke det? Jo. For da slipper dere å se på om jeg bygger berg- og dalbanen. Dere skjønner konseptet med det. Du må liksom passe på fear, nausea og excitement hele tiden. Mens du tar riden, eller lager riden. Men i hvert fall, jeg skal prøve å finishe den off-cam, og så snakkes vi i neste episode, folkens. Ha det bra så lenge!